Hei, hei alle sammen! Hei! I dag har vi besøk av Dennis fra Newton! God dag! Yes! Og det er ikke bare han vi har besøk av i dag. Den her har vi også besøk av i dag. Hvor vesle krabaten! Ja! Fordi i dag skal vi gjøre en egg drop challenge. Som da altså betyr at vi skal få det her egget ned fra taket her. På NRK, og helt ned på bunnen, uten at det ødelegges. Dem som vinner får heder og ære, mens taperen, eller taperen, har nødt til å spise et rått egg. Men det som er greia, vi har fått 100 kroner hver, som vi kunne bruke på å kjøpe inn ingredienser eller equipment til å da få det her egget ned. Og vi har fått lov til å bestemme helt selv hva vi skal kjøpe inn for å få det trygt ned. Jeg har da handlet for 90 spenn, eller 89,80, og for det så fikk jeg teip og ballonger. Problemet var at jeg kunne fått så mye mer hadde jeg gått på en annen butikk og kjøpt det der, der det var litt billigere. Men nei da, jeg vil ha kvalitet, eller det de kalte det, kvalitet. Nei, jeg vet ikke. Ballonger og teip. Det kommer til å bli bra. Så kokk i meg som ditt. Vi har kjøpt mye mer! Det er 80 kroner på denne teipholderen! Du kunne kjøpt bare teipen! Jeg har da handlet for, jeg kan vel egentlig si akkurat 100 kroner. Og for det så fikk jeg... Nå ødler jeg posen og alt. Ja. Jeg fikk i hvert fall to pakker med svampa, ganser, matboks, en tråd og ballonger. Så for 100 kroner så fikk jeg da tak i alt det her. Altså, jeg synes jo helt ærlig at vi fikk litt for høyt budsjett. Jeg har brukt 87 kroner. Jeg har fokusert litt på beskyttelse da. Bleie, bomull, og ser ut som jeg og Victor har handlet på samme sted. Også kanskje en sånn liten boks som jeg kan liksom bygge egg rundt. Vi får se hva jeg gjør med den. Det finnes billigere teip der ute. Og så piperensere for 10 kroner. Jeg tenkte liksom, hvorfor ikke 10 kroner? Det får jeg sikkert bruke for dem. Jeg kjøpte jo posene, så den skal jeg bruke. Dette blir gøy! Planen min er å bli jo veldig minimal, da. Minimalistisk. Først skal jeg ha en litt mindre dempning av ballonger rundt egget, og så skal jeg ta mange store ballonger rundt de ballongene der igjen, sånn at ballongene først og fremst demper hastigheten av egget i det det faller mot bakken, og at de ballongene samtidig på en måte demper fallet når det treffer bakken. Jeg holder på å lage en sånn skikkelig contraption, så jeg skal da lage et veldig sånn trygg liten hule som egget mitt skal ligge i nirri her, og padde skikkelig godt, både nirri og over, og så legger jeg da egget inn i, ikke sant? Ikke stjel ideen min! Og så skal jeg henge det hele her greia i tråden i masse ballonger. Sånn at det kan dempfalle litt. Og så skal jeg tulle det i rundt, den her i rundt, sånn at jeg kan padde også boksen i rundt. Har du sett den nye pelsen min, eller? Nå får du enda mer. Nei, å nei, hva har jeg gjort? Min plan er ganske lik som Victor sin. Ganske lik som Victor sin? Ja. Jeg fant ikke på det. Fordi han har stjålet min idé. Så jeg tenkte å lage en liten krybbe til egget. Å, du tenkte det, du? Hæ? Og så skal jeg pakke den inn med bomull og myke ting. Og så etter det, så har vi jo bleien her. Da skal jeg legge krybba opp i bleia eller noe. Vi får se, sånn at i hvert fall fallet blir litt dempet. Problemet er jo at jo mer jeg legger på, jo tyngre blir den. Men jeg satser på at alt rundt kommer til å beskytte godt. Dette kommer til å bli så sykt. Ok, jeg skal bare si litt om designet til, til Victor i hvert fall. Jeg tror at det å ha en hard boks rundt egget gjør at den tar imot mer av trykket, og det gjør at egget eventuelt kommer til å knuse, da. Med mindre han padder ekstremt bra. Jeg er fra Newton. Jeg kan... Jeg kan vitenskap! Vi
Se på dette her. Maksimal beskyttelse. Men nå skal jeg lage en fallskjerm. En pose. En pose. Er det noen andre som er redde for å bare blåse opp ballonger? Jeg får så nøye for at det skal sprekke øynene mine. Hei! Jeg kom på en skikkelig bra idé. Jeg kan bruke piperenseren som en sånn som tar imot støtet. Ja. Ok. Du knust den! Nei, det telser ikke, ass! Det telser ikke! Det var prøveegg. Det var fake egg. Det er jo ingen av dem som har testet enda, da. Nei, man kan jo ikke det. Hvis du knuser et til noe, da er du faktisk out! Ikke fint, i hvert fall. Ja, veldig bra. Dere har sikkert hørt historien om skilpadden og haren, ikke sant? Victor og Chris er haren, jeg er skilpadden. Hvorfor er vi haren? Det er du som nesten er ferdig. Fordi dere tror at dere har overtaket. Men det viser seg at jeg hadde en plan. Nå begynner jeg faktisk å ha tro på dine. Oi, dang! Nå skjønner jeg litt mer hva du skal frem til. Jeg begynner å bli klar, jeg vet ikke med dere. Oi, nei! Jeg begynner å bli klar. Jeg synes de bruker fryktelig lang tid, jeg. Ok, Victor, tør du å ta en dopptest? Nei. Okay, det kan gå greit, altså. Ja, nå er det ferdig nå? Ja. Jeg begynner å følge meg klar. Ja. Ja. La oss stikke på taket, da! Ok! Her er det jo et fint sted. Her er det bra! Oi! Her er det bra. Her er perfekt. Ja. Det er ganske høyt, da. Det er veldig høyt. Ok, kom igjen. Vi må finne ut av hvem som skal gå først. Ja, okay. Tar vi stangsakspapir? Svart eller hvitt? Ok, svart eller hvitt. Svart eller hvitt! Svart eller hvitt! Da, Victor! Victor er først! Greit. Lykke til! Greit. Takk. Ja, jeg må jo innrømme at jeg er litt nervøs. Da. Det kjennes veldig tung ut. Jeg tror han kommer til å knuse egget ganske hardt. Det. Han har ganske mye beskyttelse rundt, da, men det er noe du sier med at det er sånn hard boks inni. Han har ikke så mye svamper inni, da. Nei. Og i tillegg så har den allerede begynt å falle litt fra hverandre, og det er litt sånn teit. Og den der genseren hans går i oppløsning, men ballongene kommer ikke til å hjelpe noe som helst. Nei. Men vi får se. Det er ganske vindstille, så været skal ta noe seg. Får bare hive den ut for da. Shit, den demper jo! Sjukt! Fy søren, det fungerer dritbra! Ballongene gjorde masse! Det smaller jo som bare det, da. Det kan umulig ha gått bra. Jeg tror du er kjempebra med egget ditt. Det var bare en ballong. Ok. De sier det var en ballong som spall. Vi får gå og sjekke. Hvordan gikk det? Det så ut som det gikk veldig bra, altså. Ene ballongen sprakk. Oi, min faen! De har liksom allerede falt litt fra hverandre. Spennende! Kom igjen, vennen! Ja! Min gode! Kult! Ok, bra jobba! Takk for det! Da får jeg lov til å velge neste mann, da. Da har jeg lyst til å se bleia. Ja! Bleia! Ja! Jeg er ganske spent. Men jeg tror jeg har gitt han nok beskyttelse her, så jeg tror det kommer til å gå ganske fint. Jeg tror Chris kommer til å tape den her.
Tror du det? Jeg tror garantert han kommer til å ta på der. Fordi altså, den der bleiegreia og sånt er jo veldig mykt, og jeg tror altså, det kan gå ganske bra med det. Han har en ganske myk boks rundt i tillegg. Ja. Jeg er mest spent på å se hvor fort han faller. Den posen han kommer ikke til å gjøre feil. Nei, den kommer ikke til å gjøre noe som helst. Chris! Chris! Jeg skal prøve å ikke, ikke treffe noen av de der nede. Chris! Du kommer til å tape! Jeg kommer til å vinne! Ok, jeg må prøve å få ut. Litt sånn. Fly, my boy! Det var nesten kanten. Jeg likte ikke den lyden der. Chris! Ja? Jeg gjorde en bra jobb. Altså, ansiktet ditt sier noe annet enn ordene dine. Det blir spennende å se. Ja. Du ble en hjelp. Ja, det er Bjørn. Bleien sugde til seg kreftene fra ... Jeg håper bleien har sugt til seg egget også. Ja, du, denne her, du ser jo, det er ikke en skramme. Nei, det gikk bra, ja. Til dagen! Dag. Ja, ja. Nok et levende egg. Nok et levende egg. Nei. Det der tels. Det der tels. Det er tels. Nå må du spise det. Det knuste. Nei. Jo. Nei, dette her er det som taperen skal ta. Ja, riktig. Som er det, Daniel! Jeg tror at dette kommer til å blåse bort, egentlig, i verste fall. Men den kommer definitivt til å klare seg. Etter jeg så liksom hvordan min ballong sprakk som bare det når den landet på bakken, så, og hans er bare ballonga. Ballongene rundt, demper fallet. Denne greia, kjernen, den kommer til å dempe selve egget. Altså, han skal jo pakke den opp. Så når han pakker den opp, så kommer det jo til å smelle rundt. Jeg tror seriøst det er en null stress. Men! Ballongene mine fikk jo også min til å gå veldig sakte nedover. Så han ser bare ballonger. Det er kanskje bare flyt og blir tatt av vinden og sånn, liksom. Ja, det kan flyres det. Du kommer til å tape! Du kommer til å tape! Vær stille! Et lite skritt for mennesket, et stort skritt for ballongen. Ha det bra! Oi! Åh, det gikk sånn! Ah! Herregud! Fy søren! Wow! Sven, ja, men helt seriøst, jeg er ikke nær bakken engang. Altså, det er ikke strålende. Det var ikke noe tvil engang om at den kommer til å klare seg. Den bare svevde rolig ned. Kom ned! Jeg kommer! Få se, da. Det gikk bra det her, da. Det gikk jo strålende, da. Men det er spørsmålet om du får det fra hverandre uten at det sprekker. Ja, men jeg ser at egget mitt her er klart og tydelig fint, vet du. Jeg kan ikke se det. Ikke heller, du må få den ut. Ah! Nå ble jeg sykt redd bare for å få den ut, da. Tara! Men det viktigste, altså, det viktigste er at det her egget ble jo knust. Ja. Når du testa det på din contraption allerede. Ja vel! Skal vi begynne å trekke fram de greiene her? Ja. Hva så, Chris? Ditt egg var også knust i begynnelsen. Ikke i begynnelsen. Jeg tok det inn i munnen og knuste det med vilje. Ikke han som også knuste på slutten her, så det er de du vil ta det egget her. Jeg kan godt ta det egget her. Victor, du skal ikke være uten samfunnet her som vi har opprettholdt nå. Lagd, som vi har lagd. Alle sammen drikker et egg. Vær så god. Jeez. Det går bra. Det går bra. Ok, det var et vellykka eksperiment. Det ville alle klart det. Vi har jobbet til alle deltakerne. Ja, det greia seg. Alle eggene overlevde, og alle sammen var på det samme lag. Tusen takk for oss. Takk for oss. Ha det! Det er sånn eggedosis.